Hey everybody, Ember here. Today I'm going to be doing a reaction to not only comedy, but actually some Norwegian comedy as an American. I'm not completely fluent in Norwegian, but I have been learning for about 4 years, so we're going to go ahead and see if I can catch the fine comedy in this, like catch the fine bits. Like I said, I'm not fluent, I haven't been tested or anything like that to see where I stand in my fluency, so who knows how well it'll go. See if we can get some laughs. I'm going to be doing a video today by Dag Sørås, so we're going to see. I think I have laughed to some of his comedy before, so hopefully. Ready? And here we go. Check it. Så I dag at regjeringen skal legge ned et utvalg for å vurdere på nytt igjen væpning av det norske politiet. Jeg vet ikke hvor dere står når det kommer til bevæpnet politi. For eller mot? Mot! Ok, da skal jeg være for. Jeg er for bevæpnet politi, fordi jeg har lyst til å gi minoritetsungdom mer spenning i hverdagen. Ja, du rask å springe, gutten min, men du raskere enn en kule. Tenk ikke bare på meg selv. Nei, jeg selvfølgelig mot bevæpnet politi. Men den kampen ikke over. Vi har en justisminister med en gigantisk sosialt konstruert ståkuk for bevæpnet politi. De tar det opp igjen hele tiden. Når de fjerner den midlertidige bevæpningen, den som var mest skamløs av alle, var Sigve Bolstad, som leder politiets fellesforbund. Han gikk nemlig ut og sa, ok, nå er ikke vi i politiet bevæpnet lenger, så da må dere vanlige folk bare akseptere at vi ikke kan beskytte dere like bra lenger heller. Ja, for plutselig handlet det om oss. Plutselig var de bevæpnet for å beskytte oss. Er det noen som husker hvorfor politiet ble bevæpnet? Se, ting går jævlig fort i glemmeboka. Det som skjedde var at i november 2014 så satt en eller annen pikk i Nord-Irak og sendte ut en vag trussel mot USA og alle deres allierte. Og vipps, så er lensmannen i Mjøndalen bevæpnet. Det er da du skjønner at det er en liten verden der ute, ok? Men da er det ingenting med oss å gjøre. Det handler aldri om at de skulle beskytte oss i det hele tatt. Og det er skammelig å påpeke, og det er skammelig å si noe sånt. Det er som jeg skulle si at jeg er komiker av hensyn til dere. Dette er for deres del. Tror dere virkelig at jeg har lyst til å jobbe en hel time, flere ganger i uka med høy promille? Nei, men jeg er villig til å offre meg for en god sak. Det hadde ingen verdens ting med oss å gjøre. Det var fordi politiet fikk beskjed om at de var et spesifikt terrormål. Og her får dere et våpen. De kommer og dreper dere. Lange kniver, lange skjegg. Og problemet er at purken har jo ikke fuckings våpentrening i det hele tatt. Er det bra å gjøre politiet paranoid? Og så gjør de bevæpnet. Er paranoid og bevæpnet en god kombinasjon? No. Nei, sier jeg. Not at all. Har vi ikke lært noe av Christian Wahl? Det er en livsfarlig jævla kombinasjon. Paranoid og bevæpnet er som å være sprengkåt og helt usynlig. Det er oppskrift på dårlige moralske valg, og misforståelser, og vådeskudd, herregud, vådeskudd. Det er for mange å ta av. Senest for 2 dager siden, de er ikke engang bevæpnet lenger, så var det et vådeskudd i Stjørdal, hvor de bare hadde trening. Fuck, jeg står som blir skutt igjen. Mitt favorittvådeskudd må være i Stavanger. Husker dere han som skjøt vådeskudd gjennom speilet i politigarderoben? Han var centimeter unna å blåse ut hjernen på en kollega på andre siden av speilet. Hva skjedde her? Vel, han har åpenbart stått foran speilet og tøffet seg. Snakker du til meg? Prøv å forestille dere hva som gikk gjennom hodet hans. Sekunder etter at våpenet gikk av. Bang! Han bare, faen! Jeg må slutte å drekke når jeg ser taxi driver. Dette! Det kunne gått så jævlig galt. Og det har vært så jævla mange vådeskudd. Nord-Trøndelag var en dame, en politidame. Hun skjøt seg selv gjennom foten inn i politibilen. Sjefen hennes gikk ut og forsvarte henne og sa, ja, det stemmer at alle prosedyrene ikke ble fulgt. Å nei, du mener den lille fotnoten? Må ikke skjøt seg selv gjennom foten. Den ble ikke fulgt, akkurat. En politimann fyrte av et vådeskudd inne på privatskolen til lille prinsesse Ingrid Alexandra.
Hør her, jeg er også mot kongehuset. Men du må skyte oppover, ikke nedover I systemet. I alle dame, jeg tror det var I Trøndelag det også, kvinnelig politibetjent stod bare I gangen, henga av politikvinne. Plutselig var en mannlig politikollega som lente seg over henne, fyrte av våpen hennes, skjøyte gjennom foten, sa I avhør etterpå, jeg ville bare se om pistolen gikk av. Det en ting å bli seksuelt trakassert på jobb, det en annen å bli skutt etterpå I tillegg. Dette minner om regimer vi ikke vil sammenligne oss med. Og så hadde VG på forsiden en gang. Politimannen fikk kraftig hosteanfall. Avfyrte et vådeskudd. Hvor sammenhengen? Vet du, svigefaren min har huset fullt av våpen, og han har kols I tillegg. Han har aldri kombinert de to tingene. Han har aldri... Å, helvete, kjæring, det her! Hent glokken! Det her anfallet fortjener en salutt! Pass føttene dine! Hver gang det kommer et nytt, det helt fantastisk. Det var jo faen meg, husker dere han hva heter Robert Mood, han generalløytnant, han sa jo at politiet I Norge har vært mer stridsklar enn norske soldater I Afghanistan. De har satt ned I Kabul bare, helvete, jeg skulle ønske jeg var hjemme, kunne jeg beskyttet meg selv. Her jo faen meg. Åh, det her visste ikke jeg. Visste dere at politiet hadde ekspanderende ammunisjon I pistolene sine? Det kule, hvis du skyter noen med dem, så utvider kula seg I kroppen, så den ikke skal gå ut på andre siden og treffe noen. Det ulovlig å bruke I krig. Men lensmannen I Mjøndalen vandrer rundt med falskapet. Det godt nok for Mjøndalen. Det det. Hør her, hør her. Ok, hvis du nå, det sikkert noen som enig med meg, men jeg ikke noen fanatiker på det her punktet. Jeg skjønner at av og til kan politiet trenge våpen. Det derfor jeg en tilhenger av den ordningen vi hadde, og vi nå har igjen I en stakkars tid som heter fremskutt lagring. Hvor politiet har tilgang på våpen I politibilen. Hvis de trenger det, så kan de låse seg inn og hente det. Fremskutt lagring. Og de prøvde å finne en mellomløsning mellom fremskutt lagring og bevæpning. Fordi politiet har jo hatt kule I kammeret på låret sitt. Du trengte bare å trøkke av, så gikk pistolen av. Det ikke rart det har gått til helvete mange ganger. Men de prøvde å finne en mellomløsning som ikke ble inn av på grunn av terrorangrepene I Paris igjen. Men mellomløsningen var, ok, for Guds skyld, bare for å beskytte oss alle. Hva hvis politiet har pistolen på det ene låret, og så har de ammunisjon på det andre låret? Hva hvis dere bare skiller ammunisjon og pistolen? Det greit? Da gikk hun som leder Oslo politiforening ut og sa, «Hei, hvis vi må skille våpen og ammunisjon, så ikke vi bevæpnet lenger. Da har vi bare fremskutt lagring på kroppen vår. Smak på den logikken! Fordi du har pistolen her, og ammunisjon der, så du ikke bevæpnet lenger. Jeg skal bruke den logikken mot politiet neste gang jeg blir stoppet for cannabisbesettelse.» «With drugs. No, the pipes over here and the weeds over here.» «Så jeg kan se, så har pipa I den lomma.» Og cannabisen der, så fremskutt lagring av marihuana, bare I tilfelle at jeg må gjøre denne dagen litt mer interessant. If only it worked that way. Så du skulle tro at det var det dummeste hun klarte å lire av seg, men nei! Hun klarte å krone den uttalelsen med toppen av idioti. Hun sa, dessuten så ikke vi I politiet trent opp til å ladde våpene våre I full offentlighet. Husker dere den? Igjen, det vi som problemet! Fordi vi ser på. Ladder du våpen? Jeg vil ikke se. Som man, jeg skal ta på meg kondom. Snu deg bort! Du en offentlig tjenesteperson, og du klarer ikke å gjøre jobben din fordi noen ser på. Øv på fritida. Sånn at jeg bestiller alt for mye piss på internett. Og av og til så står jeg og venter på postmannen. Så står jeg I kjøkkenvinduet og ser på postmannen når han sorterer post. For å se om han legger noe I min postkasse. Og av og til så ser postmannen meg. Så ser han bare på meg, og så nikker han. Og så fortsetter han å sortere post. Fordi han takler presset. Tror det eller ei, han klarer å gjøre jobben sin.
He works well under stress. Jävla passagerare. Säger att jag måste öva på fritiden. Och underförstått I hela den här jävla debatten så är självklart idén om att det att vara politiman är ett så farligt yrke att de trenger vapen. Och hör här, nu menar inte jag att bringa fakta och statistik in I ett sårt tema. Politiman är inte det farligaste yrket I Norge. Jag tror det farligaste yrket är att vara fiskare. Det är inte det. Faktum är, de sista 112 åren har 32 politifolk dött I tjänsten. 32 stycken på 112 år. Cirka det inte det är tragiska dödsfall, men de flesta var under krigen. En ramlade av hästen I kung Olavs begravelse. Det har varit en 6-7 bilolycka. 5 stycken har blivit skutt, men 3 av dem var beväpnade själv. Vi vet vad det betyder. De sköt sig själv. Självklart gjorde de det. Hur många är det igen? 112 32 på 112 år. Hur många långtransportchaufförer har dött de sista 112 åren? Hur många prostituerade har gett livet sitt I tjänsten de sista 112 åren? Hur många husmödrar har dött de sista 112 åren? De flesta olyckor sker I hemmet. Jag föreslår medeltidig beväpning av norsk husmorförbund. Fördi de har en livsfarlig jobb. Och ett skarpladd vapen med kula I kamera gör det lite lättare att få ungan I säng. Visst nog. Beväpnad för att beskydda oss. Var inte politiet beväpnad 22 juli? Ja, det var det. Vad gjorde han? Väntade på beredskapstroppen. Okay. Well, that was pretty funny, especially coming from America where the police are so heavily armed. It's kind of funny hearing it talked about from a different perspective. But yeah, I'm against militarization of the police here for sure. It's a problem. But anyway, yeah, that was some comedy by Dag Sørås. He's pretty funny. So hopefully I can get some more comedy going on this channel. I pretty much could follow along with everything through there. It was pretty good. If you like this, if you want to see some more American reacts to Norwegian comedy, maybe you can shoot me a suggestion or anything like that. Like I said, I'm not professionally trained. I haven't learned in a school setting. I've only taught myself, but I definitely enjoy the material. So yeah, if you like it, give it a thumbs up, subscribe, send suggestions. Until next time. Later.